Sara Supel, blir 1-0-tap mot Rosenborg. Hvordan synes du om kampen nå? Nei, jeg synes at vi starter ikke helt sånn som vi har lyst til å starte kampen. Vi blir trykket litt bakpå litt tidlig. Tatt litt på det ting vi skal være gode på. Jeg synes vi løftet oss og ble bedre på det. De har jo ganske store sjanser i første gangen. Men vi vet jo at Rosenborg er jo et bedre lag. Vi vet det er tøft å komme opp hit. Vi vet det er tøft å slå Rosenborg. Og ser egentlig på som en bonus hvis vi klarer å i hvert fall ta 3 poeng her da. At det blir 1-0, det er på en måte, ja, det er bra. Vi slipper ikke inn som i mål, men også veldig irriterende, for da er det bare 1 mål unna å stjæle poeng her på Koteng. Ja, vi klarer jo ikke å skape så mye med ball, men jeg føler vi ligger fint, i hvert fall i store deler av andre gangen. Satser litt mer på slutten for å få den scoringen, og da blir det mye rom til dem. Ja, men ikke helt den kampen vi hadde lyst til. Vi følte vi har mer inne da, og gi dem litt mer motstand enn det vi gjorde i dag da. Du sier dere 1 mål ifra å stjæle et poeng. Føles det sånn at hvis det hadde blitt ene, så ville det vært det? Ja, vi føler jo, da hadde jo vi vunnet 1 poeng. Det er jo litt sånn, hvis man ser på oss i fjor da, så tok vi ikke så veldig mange poeng i starten. Og det å komme opp hit i Trondheim og ta 1 poeng her er jo en bonus for de fleste lagene egentlig i toppserien. Som du sier, Røa hadde ikke så veldig god sesongstart i fjor. Litt bedre utover høsten. Hvordan vil du beskrive årets Røa-lag? Jeg føler vi har jo mye kontinuitet i laget. Vi er jo en gjeng som har spilt mye sammen og utviklet oss sammen. Og ja, blitt mye bedre da, i løpet av de 2-3 årene vi har spilt sammen. Vi har også fått inn en del nye som tilfører mye, og vi har jobbet mye som gruppe da, over en lang periode. Så jeg synes vi er mye sterkere i år da, enn det vi var i fjor. Du er jo trønder og har en fortid her på Lade, hvordan har du kommet tilbake spill mot Rosenborg? Nei, de hilser jo alltid velkommen tilbake til meg før kamp her, og det er jo veldig hyggelig det. Jeg har jo spilt mye kamper her, og er jo vant til å spille her, og jeg gleder meg alltid til å komme tilbake hit. Ellers så er det ikke så veldig mye jeg tenker over, det er jo litt hjemmebane for meg også, det er egentlig bare fordel for meg. Så du tenker ikke på at hvis du hadde blitt værende, så hadde du spilt for Rosenborg i dag? Nei, det er ikke sånn man kan gå rundt og tenke på, egentlig. Det har jo blitt mye bedre her siden jeg sist var, og vi hadde litt av brakke, og ikke kunne spille seriekampene her. Så som trønder så synes jeg det er bra at det har blitt så fine fasiliteter her, men det er ikke sånn at jeg går rundt og tenker på at her kunne jeg spilt. Men du går rundt og klemmer folk etter kampslutt, i hvert fall. Det er litt spesielt å spille mot dem, som du kjenner så godt. Nei, det er jo mange av dem her har jeg spilt med før, og da spilte vi mot hverandre hver dag. Så det er jo ikke så annerledes, og vi er jo gode venner utenfor, men jeg føler ikke det påvirker meg på banen. Jeg er jo vant til å spille mot dem på trening også, har vært, så ja. Røa, du har skåret 3 og 4 mål på de 2 første kampene i år. Jeg har fått 0. Hvordan kjennes det? Nei, vi er jo veldig fornøyde med å ha skåret så mye mål i starten. Det er vel flere mål enn vi nesten hadde i hele fjor. Så klart er det jo vanskelig å skåre på et lag som Rosenborg. Men jeg føler etter i fjor er det et lag som håndterer å ikke skåre en kamp, så er det oss. Vi kommer tilbake. Hva som er målsettingen for sesongen? Målsetningen vår på lengre sikt er å etablere oss som et lag i toppserien, og da må vi jo komme oss opp på øvre halvdel da, og det er noe vi ønsker oss i år. Tusen takk, og lykke til videre. Ja, tusen takk.